extrovert, får energi av å være med folk. Ja. Og jeg blir jævlig sliten av å være på skolen, jeg blir også sliten av å være med folk også. Jeg blir sliten av å være med noen folk, men... Ja, ja, samme er noen. Det er noen folk som blir litt sånn... Egentlig uansett. Uansett hvem jeg er med, jeg blir fucking sånn... lyst til å være... for meg selv i 12 timer til oss. På glue. Samme her? Liksom... jeg mener ikke at det er samme med meg, men jeg mener... er det det samme her? Er det noe samtale, Odin? Nei, det er litt av noe annet. Nå chiller jeg hjemme. Ja, ok. Men du mener på skolen? Det er sånn skjønt. Fysisk tilværelse. Ja, hvis du er på besøk med Sigurd og sånn. Ja. Etter 6 timer, så er det ikke time, ass. Så denne hytteturen liksom, det var helt jævlig? Nei, altså det er jo gøy da, men når jeg kommer hjem, så har jeg lyst til å bare ikke snakke med noen. Ja, ok. Så det er jo hyggelig, men jeg blir bare sånn, så sliten av å være med folk. At jeg har lyst til å bare se en begge, ass. Ja, ok. Men vil du sagt at jeg er introvert, Lilo? Du oppfører ikke deg nødvendigvis som en introvert. Sånn, hvertfall ikke med, for eksempel... det jeg har lagt merke til, sånn, du er jo... du er ikke helt stille når noen andre begynner å snakke til deg, liksom. Jeg hadde fått inntrykk av at sånn... hvis noen som er introvert hadde liksom hatt...